Vi har kjøpt inn det vi trenger til kakelaging, og nå så står vi under et tre, fordi det regner ekstremt. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny videoblogg! Og i dag så skal vi ta og bake litt. Og jeg er litt usikker på hva vi skal bake, men ja. Jeg er jo kjæresten som skal bake noe også, men ja, været er... Det regner i dag. Men det er jo sånn uke at det skal regne her i Oslo, så sånn er det. Kan ikke alltid ha det gode været. Ellers... Så ser man soja her. Hei soja! Er du flink jente? Jo! Jo. Hun er en god hund, ja. Ja, vi tror vi skal bake den her i dag. Det ser god ut, den her. Det er en luksuskake med sjokoladetrøffel. Så da blir det butikken. Man har ikke lyst til å bli våt, hvorfor ikke når det er så mye pøseregn. Vi har hatt besøk av lillesøstra til kjæresten. Dem var på Rihanna-konsert på lørdagen. Og det virker som hun leverte veldig bra, hun Rihanna. Ja, vi har kjøpt inn det vi trenger til kakelaging, og nå så står vi under et tre, fordi det regner ekstremt mye. Så jeg kommer til klipp over når vi er inne. Da har vi kommet oss inn, og det regnet så bare det. Det begynte bare å pøse regnet, men... Jeg skal begynne å lage kake med kjæresten, og det er... Muligvis ikke dra ned til House of Nurse likevel, og det er på grunn av at klokka er mye, og jeg skal spise middag. Hei, Soya, går det bra med deg? Ja. Du var jo med i stad også i videoen her, du skal få være med litt mer. Åh, det var godt. Vi glemte å kjøpe batteri, så jeg må dra til butikken igjen og kjøpe batteri til en sånn vekt. Som du ser, så har jo kjæresten min gjort klart mens jeg var ute og kjøpte klokkebatterier, eller til vekten her da. Og så kjøpte jo kremfløte, og ja, så da skal vi se om jeg får gjort noe. Nå fikk jeg en melding av Fabian, tipper jeg. Jeg får ikke sett hva som står der, men det var i hvert fall fra Fabian. Så dette blir nice. Så dette blir jo ikke en sånn episode til Kasper på kjøkkenet, men... Det viktigste er å begynne med smør, og så vi skal koke smøret, eller smelte smør heter det, og så skal vi putte opp i noe annet jeg ikke vet. Uansett da, det er kjæresten som kan dette her, jeg hjelper til med moralstøtte, ja. Nå driver vi og leter etter en lokk til vår maskin, jeg vet ikke hva det er, kjøkkenmaskin heter det. Vi er litt usikre hvor den er, men jeg skal prøve å finne ut hvor den er. Yes! Yes, vi fant delen. Den lå jo der, så
Jeg ser det min største tomatplante. Den er dæv egentlig, men den har dæva mange ganger. Og den er vart faktisk i, tror jeg, 2 år eller sånt. Klar, og hvis dere likte videoen her, ta og lik videoen, kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noen lurer på, og hvis du ikke har abonnert, gjør det, fordi da blir du med i gjengen av Skyvisioner. Så ses vi til neste episode. Ha det bra!